Så this crazy ass bitch har gått fra å være livredde andre mannfolk og knapt tørt å se noen inn i øynene, til nå skal jeg på en sånn her in and out date, et døgn, et sted, og møte en kar. Livet er herlig. Det her gjenger jo ikke fremover med datinglivet i hvert fall, det kan jeg være for sørst. Date handler om å bli kjent med nye folk. Og bli kjent med seg selv, og hva du trivs med, og ikke minst hva du ikke trivs med. Nå har jeg vært på date da, og hatt det veldig kjekt. Det har jeg. Singellivet er spennende, trist, ensom, og noen ganger veldig gøy. Men jeg sitter igjen med fucking ingenting. Altså, eller ikke ingenting. Jeg sitter igjen med masse gøy opplevelser, men hva er det med meg som gjør at jeg tiltrekker meg? Gutter som er, som trenger en vaktmester i livet sitt. Akkurat nå så må livet bare få lov til å skje. Jeg er kanskje ikke helt klar enda. Nei. Med mindre det dukker opp en sånn her Mr. Perfect, så er jeg kanskje klar likevel. Nå legger jeg frem i alt. Nå skal jeg begynne å pusse opp det huset her, og komme med en vei der i stedet for. Og så kan det hende at tilfeldigheten gjør at jeg møter en annen person likevel. Da. Da, det er bare opp til universet.